Jeg tror ikke du helt har skjønt hvor jævlig det er for meg at du ligger med en på 17 når jeg venter ditt barn. Jeg vet at du gjør det. Kan du ikke bare innrømme meg? Jeg tror ikke du ler når jeg slår deg så hardt i maten at den ungen renner utenfor. Vi har altså fått et nytt ansikt her i dag. Henrik Savnevik. Jeg synes egentlig du er litt sånn hovet deg. Jeg heter Henrik da. For meg så er du en Christian med CH. Hvor er du igjen? Jeg er hos mamma og pappa. Hva gjør det for noe? Vi har spist pappas lammegryte. Du da? Jeg runker litt. Ja, det tror jeg blir vafler. Du skal bli far. Føler du deg klar for en sånn oppgave? Ja. Det funker ikke for meg når du bare går rundt og er helt rar. Nei, jeg er ikke rar! Hvordan er det der på jobben? Det er bra. Jeg vil at det skal være bra. Og alt det her skal fungere. Hvordan har du tenkt at det skal fungere da? Det her og det her. Hva med deg der? Det kan ikke være sånn at vi ikke kan snakke sammen. Når vi snakker nå. Gjør vi det? Ja, vi gjør det. Gjør vi ikke det? Satan!